even, ja, deze daar. Dat is je front. Ladies and gentlemen, hello from the flight deck. My name is Stig, your captain, and together with Christine and her brilliant team. Thank you.
Ferien andre sikkerhet må alle sitte med setebeltet festet, helt til flyet har stanset helt opp og skilt med fest setebeltet er slått av. Vær forsiktig når du åpner bagasjen, slik at ting som ligger der ikke faller ned. Breaking, det ikke tillatt før du har forlatt terminalbygget. Vi håper at du har hatt en hyggelig reise med oss i dag, og at vi snart kan ønske deg velkommen ombord igjen. Takk for at du valgte oss, og last gjerne ned våre smarte flyet. Ha en fin kveld. Dear guests, welcome to Stavanger Airport, Sola. For your own safety and your fellow passengers, please remain seated with your seatbelt securely fastened until the aircraft has come to a complete stop and the seatbelt signs have been switched off. Be careful when opening the overhead lockers as items may have moved during the flight. Smoking is not permitted until they're outside the airport building. We hope that a pleasant flight and that we'll have the pleasure of seeing you aboard again soon. Thank you for traveling with us and please check out our smart fleet app. Have a nice evening. Jeg parkerte den forrige gangen jeg skulle flytte tilbake til Oslo igjen, så tok jeg av fra denne her gaten. Eller? Åh, vi skal ikke inn på noen. Det er vel. Yeah.